Det jeg håper på jo å lære litt om sponsing, rett og slett. Skape kontakter i næringslivet. Ideer og innspill som jeg kan bruke for mitt videre arbeid. Som gruppearbeider så har jeg jo løft av biblioteket. Det jo litt tidligere om kulturen. Og nå reiser jeg rundt og holder tøftekurs for næringslivsledere. Så det går an. Jeg tror at kulturlivet har masse å gi næringslivet og vice versa. Det er ikke sånn at de ene bare gir og den andre tar. Poenget er at det verdisettene våre må passe med samarbeidspartnerne våre, for ellers blir det her feil. Jeg har snakket om vanskene med å inngå sponsoravtaler med kulturlivet, for det mer krevende enn idretten. Og vi har snakket om hvordan dette har utviklet seg etter finanskrisen. Det blir en one night stand. Det ønsker ikke vi. Vi ønsker et ekteskap. Nei, det gjør vi ikke. Vi ønsker å forlate når det passer oss. Men vi ønsker mer enn en one night greie, altså. Hver enkelt kulturorganisasjon eller hver enkelt kunstner må ta ansvar for å definere hva som er unikt med dem. Hvorfor skal næringslivet gå inn og sponse dem? Hva er det de kan gi et samarbeid? Så jeg sa, jeg har min verke. Og jeg gjorde det. Jeg gjorde min verke perfekt. We call it jazz in business. Leider from the band is happy. All the band ladies are happy. And aan het eind van de avond krijg ik mijn geld. En ga ik naar huis. Maar dat is toch geen leven. Business has become very much like a symphony orchestra, right? Everything is arranged beforehand and everything should be executed as planned. And personally, I don't believe that people who work in business are made to do that, right? People are good at improvising, at dealing with exceptions and with creativity. And given the challenges I see business having today, I think there should be more room for that. And jazz is a language that helps business to make that move, to bring more room into the organization for creativity and improvisation. Det å gjøre lokalsamfunnet til et bedre sted å bo, det har vært trukket fram i tidligere studier, og det var også tydelig her hvordan flere av sponsorene var veldig opptatt av det som var lokalt. Jazzfestivalen representerer en ekstremt god ramme for å drive med relasjonsbygging til kunder, leverandører og andre premissgivere for FMC. Det handler om overlevelse, ikke sant? Det handler om at det største du har lyst til, det er jo å formidle, få lov til å møte ditt publikum. Ved hjelp av næringslivet så kan du holde denne drømmen levende. Hvis det er så tett, så ser jeg mindre kjøpte.